Sørøya på sitt beste. Den er ikke mindre enn Jarle! Det er bare den største fisken jeg har vært borte i Norge noen gang. Du er oppe i Norgesrekord-sizen, liksom, og det er under batten. Dette er så jævlig sjukt. Vi er nå på konkurransens andre fiskedag. Det er meldt sørlige vinder, og rett så lite av dem også. Så i dag skal deltakerne fiske på nordsida av Sørøya. Fiskeområdet for konkurransens andre fiskedag det er fra Fuglen i vest til Tarhalsen i nord. Området her er fullspekka av kremområder, og jeg har hatt noen syke dager på denne sida av Sørøya, så her er det altså spekka for et helsikes shitshow, rett og slett. Så jeg er ikke overrasket hvis det kommer opp et forbannet beist av en eller annen form i dag. Sea Fishing Battle er produsert av Skitt Fiske i samarbeid med Penn, Daiwa og Okuma. Vi vil også rette en stor takk til våre fantastiske sponsorer, Garmin og Big Fish Adventure. God kveld og velkommen til Dagsrevyen. Ja, selv om regnet er i ferd med å gi seg, så er ekstremværet langt fra over. Er mange steder fortsetter vannet å stige. Willy Dahlen og kona har tenkt faren for oversvømmelse var over, men onsdag kveld fikk de seg en overraskelse. 4000 mennesker er evakuert fra hjemmene sine. Ja, det ble en dag med battle for mitt vedkommende. Det var noe forbannet drit. Men det som skjedde i går natt var at fruen der hjemme ringte mellom klokka 2 og 3 på natta. Og fortalte at nå kommer vannet. Det regnet noe sinnssykt i Oslo og var fullt kaos. Og det ble rett og slett en oversvømmelse av flomvann i kjelleren i vårt nykjøpte hus. Det er ganske mye å håndtere, for å si det sånn. Så jeg må da ta den tunge beslutningen og være litt familiemann. Det er tungt. Og rett og slett hive meg på et fly, dundre nedover. Og i dag må faktisk Petter klare seg alene. Og så får vi håpe det kommer inn en reserve tredje dagen. Men i dag så får jeg ikke vært med på nordsida. Jeg får ikke vært med og fiske kveite, og det er noe sjukt drit, for det var det jeg virkelig hadde sett frem til. Spettefiske var bare oppvarming. Så da er det på tide å bli voksen, Petter, og klare seg på egen hånd. Og rett og slett make us proud og få hjertet under logoen her til å svulme av stolthet. Det ble jævla svulstig, men det får det være. Look, I don't want to talk. How you try and press the kid and really you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the stop, I don't want to speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace, you gon' see the flex when you hear these writings. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed. Cause I don't really see nobody close to me. Hopefully this ain't wasted and I know it ain't. You gotta take the time. Yes, da er vi i gang med dag 2 fiske. Vi har valgt å kjøre rett på Rødspetta. Og prøve å heve lista litt fra i går, siden vi er i kanskje verdens råeste rødspetteområde. Definitivt, så ja. Nå skal vi se hva som kan lures opp her. Det er jo flere båter i området, og det ser ut som alle kjører samme taktikken. Det var ikke planen vår, at, nei, at så, det skulle det nødvendigvis. Når vi så folk var på vei i området hit, da fant vi ut at nå måtte vi prøve. Og det er jo fisk her, fant vi nettopp ut. Det er det. Det er jo fint å sitte, da. Det er jo fint å sitte. Ja. Dag 2, episode 3. Yes. Sagnomsuste Kamøya. Kjent for stor spette og kveite. Mm. Hørte mye bra egentlig med den plassen her. Det er liksom to områder på Sørøya som skilles ut. Det er Storskaltaren og det er Kamøya.
Så, ja, for meg så er dette en legendeplass. Jeg har aldri vært her, jeg har bare hørt om den. Så det blir første gang jeg er her. Utrolig spennende. Jeg føler at i går så fikk hverken vi eller Sørøya vist fra sin beste side. I går var rett og slett tragisk for alle. Ja, så jeg tenker at vi har rett og slett bare utsatt det litt, og så tar vi det i dag. I dag skal vi slå til. Planen vår er enkel. Vi skal ha 9 fisk i dag, ikke den gang. Vi skal ha 8. Vi skal ha 3 store kveiter, 2 store rødspetter, 3 store torsk. Da er vi i mål. Det er ikke verre. Så vi er på skuddhold. Tenker vi starter med kveita først? Starter på kveita. På grunn av strømforholdet egentlig, så tror jeg vi gir det en liten time på kveita, så blir det rødspettesatsning. Vi har lest sjøkart til øyet er tørt. For å finne noen gode plasser der, og det tror jeg vi er klart. Nå er det et par spot som virker veldig lovende. Ja, jeg er spent på dette. Håper fisken er litt mer aktiv enn i går på de spotsene. Ja, det er med, tror jeg. Vi tar det i dag, Thomas. Nå kjører vi. Ja, vi kjørte jo litt hver vår vei, men det var litt luring alle veier, for alle havna på samme sted. Så å si, det er 2 båter her inne. Og det er jo et kjent sted da, så det virker som 3 av båtene er på utsiden av øya, og 1 på innsiden. Så det blir spennende å se. Men det er nok en tålmodighetsprøve det her litt. Det er helt utrolig område. Jeg har ikke vært her oppe før, men altså, de skryter jo veldig av dette området rundt her da. Så da må man jo... Vi har fått veldig mye kveiter her, altså. Så vi forventer å få det i dag, altså. Ja, nå er vi klare igjen og skal straks begynne å fiske. Her mangler vi en kar, han skulle stått her. Planen min i dag er rett og slett å fiske flatt. Jeg skal fiske etter kveite til å begynne med. Også når tidevannet er litt ugunstig for kveitefiske, sånn midt på dagen, så skal jeg fiske til rødspette. Og så blir det kveite igjen på slutten. Så det er, i dag er det flate fisker som gjelder. Først kveite, rødspette og så kveite igjen. Nå ligger vi på en stor flate, mer eller mindre en sanddyne, på 30-40 meter. Og prøver å se om ikke vi klarer å få lurt opp alle de spettene som bor i området her. Det er tatt mye stort her. Så er det vel, Daniel, en plass som er kjent for veldig mye byttesfisk. At det er mye liv overalt. Mye tobis, mye ymse nede i bånd her. Der er vi på dagens første, som kjennes ut å være en spette, som ikke er veldig stor, men det, jeg tror det er etter sorten. Da er vi på her. Så har Daniel Haag. Det er i alle fall spette. For det her er... Nå ble den plutselig veldig stor. Har jeg deg, eller? Hæ? Har jeg deg, eller? Nei. Den var plutselig lagde den seg veldig tyngde. Spette. Så får vi se hvor du spette der, ja. Ja da. Det er en fin fisk igjen. Det er en fin fisk. Den er tung, altså. Den er ikke... Er den tung, eller? Ja, det er... Den kjennes ikke sånn voldsom ut, men samtidig så er det bra tyngde. Vi ser, der har vi. Der har vi den. Den er ikke så halv, ja. Ja, vi ser den jo ikke helt enda. Får løfte litt høyere opp. Den er jo helsikke, den er fin. Den er brukbar! Den var større enn jeg trodde. Ja da! Nydelig! Dette er moro! Fader! Her er det sånn at vi skal vurdere å kjøre rent undertøy etter lunsj. Vi gjør bare rent bord, vi. Å, fytti katta! Der har vi rødspetta. Fy! Sånn, vi får den på bordet og tar ut målene. 63, 64. 63. 63, adjø! Det er så deilig, Christian! Nydelig! Nå er jeg støl.
i noen greier som jeg ikke kan snakke om. Det var da Agnan han likte en reke og en god strimmel med makrellen sin. Moro, ligner på tobisen. Ja, nei, nå når du har landet den der, Christian, så må vi jo prøve å få 3T i samme size som ikke er litt større. Ja. Og så, hvis vi får gjort det nå, så er det jo rive seg inn på kveita og... Vi må jo øke med mer enn de sanktnederne der. Ja. Jeg vet ikke hvordan det er. Nå ser vi det ligger en båt nærmere. De har muligheten til å få akkurat det samme. Vi har fortsatt ikke asjur med de vi ligger bak, tror jeg. Nei, så vi må gi gass her. Det har trua. Jeg har mer trua nå enn for kvartersiden, selv om jeg har trua hele tiden. Litt lengre inn på? Nei. Tenker det er grunnen til at Daniel ligger her. Ingen er så kjent som han. Ja, 30 meter liksom. Ja, det kan legge oss litt lenger opp. Jeg vet ikke hvem vi drifter. Jeg. I en perfekt verden skal vi legge oss opp i 20 meter. Ja. Vi går grunnere. Vi går en litt høyere opp i bakken her, bare. Så det er spettekrigen i gang, Jarle. Den er i gang. Ja, ja. Er det upgrade, Jarle? Er det en torske upgrade? Ja, det er ikke langt unna, tror jeg. Nei, det er nesten. Kjenner det. OK. Litt vanskelig å si, men så drøy vinkel ut. Mye avdrift her, ja. Jeg håper hoven blir for liten. Jeg satser på det. Hva er det? Driver jeg den siste farmen din? Ja. Den er flat, i hvert fall. Ja. Ja! Yes! Bra! Da er vi faen i gang. Faen, en til nå. Det er pen, nydelig, Thomas. Litt mindre enn den i går. 50 fisk, vet du. Men det er en 50 plusser. Yes, altså. 52. Ja. Det er god margin. Bra, Thomas. Dette var bra. Det var helt nydelig. Den trengte vi. Den trengte vi både for selvtillit og framdrift. Veldig, veldig fornøyd. Du startet i hvert fall mye bedre enn i går, Jarle. Det er helt klart. Så langt du treffer vi på taktikk i dag. Får vi en sånn en til, tilsvarende eller større, så har vi en fin spetteliste. Ja. Som vi kan si oss fornøyde med. Jeg synes liksom søkket går veldig sånn. Ja. Så jeg har følelsen at det er litt... Men jeg vet ikke hvor har sandbunnen der, men jeg synes... Ja. Det er stein innimellom, og så er det sand, og så er det sikkert hard sand med litt sånn... Ja. Ruglete sand, liksom. Ja. Skulle gjerne hatt den der store, flate. Ok. Men... Som vi har litt problemer på det, da. Vi gir oss ikke. Vi gir oss ikke. Nei, det har vi sluttet med. Nei, nå er vi litt frustrert, da, for at vi får ikke rødspettene til å bite dem akkurat nå. Og vi ser jo at de er her, men vi har ikke fått dem til riktig ennå, så da blir vi litt frustrert, og så håper vi på neste flytt. Hastighet nå. 0,9 knop, ja. Det er bra. Ja, nå har vi agnfisken ute, og så kaster jeg med shad på den siden av båten. Så jeg kaster da på tvers
90 grader i forhold til driftretningen. I håp om å finne fisk der ute som tar, eventuelt lokker dem inn til båten med at den følger etter. Og dermed tar rangfisken som er bak der. Jeg forventer egentlig, hvis jeg har driftet sånn som jeg vil drifte, at vi kan drifte en kilometer. Men det ser ut som vi kanskje har en litt annen retning, litt mer ut mot havet. Så da blir det ikke mer enn en 400-500 meter, tenker jeg, før jeg må kjøre opp igjen. Men sånn er det. Man får første driftet, lærer litt om hvordan strømmen og vinden driver båten fremover. Og så justerer man seg til i forhold til det. Jeg trodde jeg nå ville drifte langs land, men helt klart vi drifter den veien. Selvfølgelig, når man er én, så er jo en ting at man har færre snører i vannet. I dette tilfellet så blir det et snøre mindre. Men eventuell landing av stor fisk kan bli litt krevende, så derfor har jeg liksom utstyret for landing klart i lukene på andre siden. Jeg har klepp av to forskjellige lengder. Jeg har en såkalt kveitekrok, altså klepp på snø, på tau. Og jeg har et tail rope, altså løkke som jeg kan slå rundt halen på fisken. Jeg lurer på om ikke jeg må sette på en sånn filet jeg også. Det her ser dødelig våpen tre ut. I dag tror jeg kanskje, i hvert fall foreløpig, så er jo det... Hvis det kunne funke. Der, der er fileten, altså. Der er vi. Ja da. For en plass, Daniel. For en plass her. Eventyropplegg. Det er viktig med litt eventyr. Det er viktig med eventyr. De her små ristingene innimellom. Men om den er megagiga eller bare stor, det får vi se. Ja, ja. Ja, den er... Saftig, den der. Den er grei, den. Nei, den er ikke så dum. Den er ikke så dum. Faen, du er i sil, altså. Her er bare ja, Johansen er i støtet nå. Nei. Det er utrass på den, ja. Ja. Spett å kjøre opp ned i utrasset. Dette er moro. Det blir litt fuktig. Ja, nå kommer en dråpe både alle veier, altså. Oh yes! Den andre. Fortsatt tar jeg på makrellstrimmel og rekekombo. Så det er det bare å fortsette med, altså. Den er 54. 54, ja. Det er oppe en del også. Det går. Det er deilig. Vi tar den. Ja, vi har kun fisket en liten time her, og vi har to enormt fine rødspetter. Og klokka er 10 over 11. Så vi har god tid til å fortsette med å hente inn centimeter for centimeter her. Og rett og slett ta hele spettetavla. Den blir vår. Enig om det? Ja. Ja, jeg er enig. Så nå er det strakk av veien igjen. Se om vi klarer å få lurt opp flere av de her store beista her. De er så fine, så stenger de, gjør det. Ja, de er et nydelig kjørefisk på, altså. Den ser bra ut, den her, altså. Ja, jeg tror den er fin. Løfter beinet litt, der. Ti meter igjen? Ja, sikkert. Fordelen med merka line? Ja. Da vet du hele tiden hvor du er i vannet. Ja, det der er flott fisk, altså. Shit. Ja, ja, ja. Nå snakker vi. Lina, de er med. Ja, vi ser det. Å, fy faen. Ja! Fjole! Shit, ass! Fy faen! Dette er jo en ordentlig stor enn. Dette er en stor enn. Det er en ny pers for deg, Thomas. Det er en ny pers. Lett ny pers. Fy faen, så gjør jeg, ass. Oi, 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 oi. Det er 3 kilo, den.
Har du fisk på? Hadde i hvert fall. Ja. Ja, det er stor fisk der også. Hvis dette er samflindere, så er det rødspettet, så kan det bli et kult, kult bilde. Kommer nå. Rødspett, det. Åh, den er ikke mindre enn jævlig! Det er bare mest like stor eller større. Herregud! Fy faen! Nå er vi ferdig med rødspettet, Thomas. Rødspettet er litt av full. Nå er det kveit til neste. Shit. Sekstifire. Sekstini. Sekstini? Sekstini sinnssykt. Det er ny pers for din del, Lore. Det er min ny pers, ja. Vi perser begge to på samme drift. Ja, det er sykt. Dette her er Sørøya på sitt beste. Ja, altså, det er helt latterlig. Dette er de sagnomsuste historiene jeg har hørt om Kamøya. Aldri opplevd det selv. Og så får vi rett og slett et dobbeltog. Min først. Din først. Min tok før du var oppe, men jeg måtte bare la den stå i stangholderen, for jeg måtte hjelpe deg med hovedet. Først kommer vi en fisk på 64. Og så kommer denne på 69. Så er det den på 69, og da ser min på 64 liten ut. Det vil si at vår plan om å starte med rødspettet før vi går på kveite er egentlig ferdig. Det er nesten så jeg har lyst til å ta drift til og se om vi klarer å få alle 63. Altså, ja. Det vil være en rødspetteliste som aldri kommer til å bli slått i havfiskebattle. Så vi må suge litt på karamellen her, og så ta oss en kopp kaffe. Så må vi veie, for dette er ny pers for begge to. Det tror jeg det er. Så, nei, helt nydelig. Jærlig. Jævlig bra. Ja, nå skal jeg prøve på å gi på et steinbit-tackle og se om vi kan få en stor flyndre på det. De sånne desperate takterne på å få noe til å skje. Vi har litt problemer med at vi har litt lett utstyr. Ja, han er der, men jeg tror ikke det er noe å måle, altså. Det er fin fisk. 1, 2. Og de forsvinner så fort. Da har jeg i hvert fall kjent den igjen. Treffer bestefaren din. Ja. Som konkurransefisker så setter man jo alltid noen mål på hva man ønsker å oppnå, plassering og så videre. Og jeg har jo alltid sagt at det er jo noe til det kjedsommelige. Man jakter etter de gode opplevelsene, de gode, at man gjør en bra jobb, da. Ikke alltid resultater, for det er en del resultater man ikke kan påvirke, for noen steder er bedre enn andre steder. Nå fisker vi da. Jeg fisker mot tre kjempebra team, og jeg fisker alene. Så i dag så er det egentlig, klarer jeg å få kveiter? Klarer jeg å få rødspetter når jeg prøver det på den perioden jeg skal prøve det på? Så må jeg ta det resultatet det blir. Jeg må se på hva jeg gjør fisketeknisk, om det lykkes, og så får resultatene bli det det blir. Men selvfølgelig, man blir jo skuffet hvis man er sist, for da har det jo ikke lykkes det man har gjort. Og skulle man klare å vinne i dag når jeg er alene mot tre team, så ville jo det være litt ekstra. Så det, ja. Men det blir en hard dag. Mange timer i båt, og det er bølger og sjø, så det blir en trøtt Petter i kveld. Der er vi, jaggu, pakker meg på igjen med stor fisk. Jeg fisket rett over timen, typ. Samme plassen, sandflate på 33 meter eller noe sånt nå. Samme agne, makrellstrimmel som ligner på Tobis, rekebit, på Daiwa slepetakkel. Det er så stor fisk her at det er fant å spy, ja. Det er helt vilt. Det er helt kokos. 20 meter under båten. 20 meter under båten? Mm. God tid til å miste fisk på. Kjører ikke veldig hardt. Det er, hvis han holder på å si vil gå, så får han lov til å gå, i stedet for å presse opp og miste, så
kan heller ta tida. Stram line og rolig trøkk bare. God fleks i verdens deiligste spettestang. Der sitter Daniel i bånd. Saltisten opp til 300 gram. Helt ypperlig stang til dette her, til småkveiter, spetter, lyr og sei. Å fy til helvete, det er jo en brukbar spette, det. Er det svært? Tatt i hoven, Daniel. Ja. Det er bare at det er i bånd også, så det er litt sånn kaotisk, det greiene. Ja, men da, jeg kan prøve å ta den selv. Helvete, den der blir jo sliten. Har du sett? Det er svart, ass. Har du sett noe faen? Vet, det er sinnssykt. Ja, det der er svart, ass. Det her! Det er drøyt. Det her er drøyt. Fy satan. Se på den fisken! Se på den fisken! Det er det jævligste. Dette, Mille. Hvor lang er den der, da? 75 centimeter. Kødder du med meg? Det er så jævlig svart, det! Det er Norges lengste spette, du vet det. Altså, det er Norges lengste spette med god margin. N-rekken er 71 eller et eller annet. Altså, hvor sjukt er ikke det? Nå får den gå tilbake og lage småunger. Altså, det er det sjukeste. Du er oppe i Norgesrekord-sizen, liksom, og det er under battle. Han lille med den store. Fy faen, du er grov. Åh, det er for lite fisking. Du må fiske mer. Shit. Ja, vår minste spette, den er i dag 55 sant. Så vi har jo... Vi har litt å gå på enda, Kristian. Altså, 80 må jo være neste... 193 sant er ikke nok i sammenlagt. Vi går for 2 meter nå. Ja, vi skal ha 2 meter på 3 fisk. Det er grått, altså. Det er så tunge baller her. Ja, det er hårete mål, men vi tar det i dag. Ingen problem. Vi sa oss egentlig fornøyd med spettefiske. Vi har 55 som minste. Og så, i og med at vi hadde det dobbeltdriftet med 2 60-plussfisker, så måtte vi ta et siste drift. Kjørte oss opp igjen, fisket 3 minutter. Så nå har jeg på en spette igjen. Så det er jo helt, virkelig funnet en spot der, Jarle. Få på hvordan den kan plukke bort den lille du har på 55 centimeter. Ja, nå skal vi plukke vekk den på 55, da. Du tar det bare pent og rolig opp nå, da. I tilfelle fisken sitter dårlig, så er det viktig å sveive litt rolig. Og ha en mjuk stang med god toppaksjon på, så demper slaget og rykker fra fisken. Det er veldig viktig på spettefiske. Der har vi null. 57. Upgrade. Upgrade. Yes. På rødspettefiske så liker jeg å bruke 92-91-krokene til VMC. De har en baitholder på krokskaftet sitt. Noe som betyr at når jeg rigger denne på den måten her, 2 ganger igjennom, og trekker den opp langs krokskaftet, så blir agna hengende igjen langs kroken, og du får en veldig fin presentasjon da. Så da kan du skjære lange, tynne strimler, litt som jeg har gjort her, og få mye bevegelse i vannet når den ligger og sleper bak. Så vil du fiske flat, 92-91 fra VMC, helt klart en krok jeg anbefaler. Nei, vi har stått og diskutert litt hva vi gjør videre nå. Vi er jo egentlig mer enn fornøyd med spettelista vår. Problemet er at vi ligger egentlig på en halvtime før full flo. Så det er veldig lite fart i vannet, noe som betyr at kveita er veldig inaktiv. Så vi bør vente til vannet snur igjen, da. Så da tror jeg vi tar ett drift til på rødspetta, ser om vi klarer å få 3 over 60 før vi går på kveita, da. Mens vi rett og slett venter på at strømmen skal ta seg opp. Nå skal vi prøve nytt agn, siden vi er på sånn stor spetteplass. Nå kjører vi hel agnsei i tippen mini. Jeg må funke. Vi prøver. Det er tøft å kunne skrive i lista den Bernt, liksom, hei langt seg.
Her ser vi kveite som har vært oppe og sett på agnfisken, og så har lagt seg ned på bånd igjen. Så her er det sjanser for at det skal skje noe. Vi håper det smeller snart. Vi trenger det nå. Yes! Tror det, men jeg er ikke sikker. Han har ikke stikket ordentlig enda, men han er såpass tung. Ja da, det er kveite. Når jeg pumper, så løfter jeg aldri stangen over 90 grader i forhold til snøret. For da får fisken litt av en slakk, så jeg har alltid litt grann, jeg har korte pump som er nær under 90 grader vinkel mellom klinga og snøret. For å få maksimalt løft med minst mulig slakk til fisken. Og her kommer den. Jeg er redd han er for liten. Det er så vidt han sitter. Gi meg hoven, gi meg hoven, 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 hoven. Og der datten han. Sånn ser han ut. Dessverre så er han bare 65-66-67 cm cirka. Må være 84 for å være lov å fange i Norge, og dermed så er det bare, må det være det for å telle i konkurransen. Men da har vi kontakten. Den tok på spinnfiske med bait junkie jig. Så da får den friheten tilbake. Ja, det var to klare kveiter som er oppe og sett på angfisken, og jeg landet en liten en på jig. Så håper at siste driftet kan gi en fisk. Trenger det nå, blodpumpa og nervene. Så det blir spennende å høre hva de andre har fått i løpet av formiddagen. Yes, yes, yes. Nå har jeg en stor en. Har du en stor en? Ja. Nei, så moro! Så bra, Skye. Du har hoven bak deg der. Ikke så ofte rødslettene tar ut snøret. Det er nesten som en liten kveite, det. Yes! Den er bra! Den er bra! Den er bra! Den er bra! Der kommer! Det er de vi skal ha. Flaten, altså. Det er ny personlig rekord også. Ja. Den har vi jobbet mye på. Ja! Sava, altså. Ja, det var bra. Det er ikke så ofte på fiskekjelden lenger, men nå er det faktisk det vi lever for. Det er fiskekjelden. Bra! Skal jeg være med å måle? Knuten. Det er firetallet, sa du. Er du enig, dommer? Jeg kommer. 64. Fy klarten. Den hjalp. Så bra! Nei, det datte han faktisk av. Åh. Men vi er inne på noe nå. Vil du bytte til sånn bom du også, eller? Ja, jeg skal bare fiske meg ferdig nå. Nei, det som vi gjorde feil i starten er at vi fisket for lett og for smått. Det er noen ganger det flyndrende er sånn at det bare er mer til mer oppmerksomhet til bedre. Og nå hever rett og slett på altså det jeg vil kalle et steinbit-hekkel, altså med store blader, stort agn. Og da er det liksom, da er de der med en gang da, så
Jeg burde jo gjort det en time før, men ja. Det, du har alltid tro på det du fikk så bra på i går. Det er, jeg er jo ikke vant til å fiske så grovt da, etter flyndra. Jeg må jo si det. Du trenger to røstmeter til som er size på. Veldig overrasket at Daniel og de ikke har stukket, altså. Sitt fiskelaget ikke har stukket vekk. De er vel gira på å få størst røstbette. Og de vet at det er her vi kan få dem. Der har vi en bra spette. Nå har jeg endelig fått kroka meg en god spette selv her. Kjennes i alle fall veldig sånn ut. Nå får vi se om vi klarer å toppe lista enda mer, da. Ja, det er oppgradert fisk, er det ikke det? Muligens. Jeg tror jeg synes den er litt liten, men det er jo fordi vi nettopp har landet den der gigan. Å, fy, se på dem. Se hvor fine de er, da. De er nydelige. Hæ? Visst faen er de nydelige? Så står de her nå. Ja, akkurat ikke. Ned igjen. Fytt i katta! Dette er ikke... Den var litt annerledes. Det kan være en... Jeg vet ikke hva det kan være lenger. Alt er bare tull nå. Nå har alt bare tøys her. Nå har jeg lagt om til 4-0-krok og 5-0-krok. For å... Altså, nå skal vi bare ha store for å få mer centimeter og selektere ut de på under 2 kilo eller noe. Sånn totalt idioti. Men fisken tar jo i på stor krok også, da, så kan hende den er romslig. Da må du bare løfte, Kristian. Fy faen, du er grom på de her svære, ass! Nei, gidder vi ikke. Det er bare tull. Du må komme og ta oven. Det er bare... Så går jeg rett i bunnen, der. Det er bare tull, det greiene her. Altså, hvordan er det du gjør? Herre faen! Hvor er det du har vært i natt, liksom? Har du ordnet av hallen et spesielt sted, eller? Det er hjemmehall. Det er hjemmehall, ja. Hjemmesnekra? Det er hjemmesnekra. Så er trikset da, når vi bytter til større krok og sirkelkrok. Krokas helt sinnssykt fint inn i hjørnetannet her. Kommer lett ut, sitter knallbra. BMC sirkelkrok her. Den skal vi gå og måle. Som for gøy. Som for gøy? Ja, bare på moro. Vi går og måler den. 67. Den er grei. 67. Ja. Soleklar ny pers for en halvtime siden. Nå er det blitt vanlig. Nei, det har ikke. Adjø. Jeg tror ikke det er fisk, men kanskje... Jo, det er faen meg fisk. Det hele så er det garn eller noe sånt nå. Ja, fisk, ja. Fy faen, dette er stort. Endelig. Fangfisk. Nå er den langt under båten. Dette er den vi har ventet på hele dag. Jeg står og stanger. Denne kan være stor. Dette er antageligvis den største fisken jeg har vært borte i Norge noen gang.
det er så mye adrenalin som kommer til verden når du har holdt på så lenge for å få den. Og endre smeller, og det er liksom bare... Ja, vi er på slutten av dagen. Det er det siste som skjer på denne episoden. Yes! 133 centimeter. Nå er Daiva i gang. Nå er vi på papiret. Team Daiva, det vil si Petter, er på sporet. Han går opp. Nå er vi i gang. Nå er vi i gang. Klarer ikke å prate engang. Kjennes jo unektelig sånn ut. Eida. Jo da. I søren, Jarle! Den er ikke mindre, denne her, som er på noe, altså. Fy søren! Du vet at du har stor spette, jeg har stor spette. En av disse blir sannsynligvis ikke med på lista vår. Ja, det er faktisk sant. Helt tullete. Ny håv fra Rapala. Gummihjert, grovmaska håv. Helt genialt. Krokene setter seg aldri fast. Sparer mye tid. Slipper å stå der med kniven din og skjære ved skroka din og kjøpe håv to ganger i året. Der har vi den. 64. Ja. Fy søren, Jarle. Der er vi der. Og med det så setter vi punktum for rødspettefisket vår. Nå rusler vi innover og ser om vi klarer å fiske de mye større flate. Mm. Nå er det all in på kveite. Jeg ser altså verdens største rødspette, som ikke er en oppgradering. Det er så jævlig. Den er ikke stor nok til å øke totallengda. Hæ? Se da, Mille. Se. Den er for liten. Vi må la den gå. Fytti katt da. Vi er nødt til å foreta oss snart et lite flytt og gå all in på kveite. Ja. Og da har vi en time igjen frem til lunsj. Som vi skal se om vi ikke klarer å lure opp en eller to før den tid. Og så har vi like mye flyt på kveita. Det hadde vært fint. Da er det 300 kilo og 600 centimeter. En 5,2 kilo spette, det regnes som en kveit på over 2 meter, så jeg tror vi gir full gass på det. For meg er den større. Er det upgrade? Nei. Deilig. Det her er bra. Men vi trenger jo en til. Vi må ha en til. Siste sjans. 7 minutter. Ja. Ja. Ingen skal si vi ikke har prøvd. Nei. Vi håpet jo å få 3 store flyndre da. Men for 2, så må vi bare se om de siste 7 minuttene kan gi oss en bonus. Men det ser jo litt svart ut nå da. Da skulle vi helst ha gjort noe annet enn akkurat de her rødspettene, men beklager til seerne at de må se på alle de her rødspettene, og ikke de store kveitene. Men i neste episode, da... Siste nedsleppet på spetta vår er det her. Daniel, det er once in a lifetime. Det er det. Det kommer aldri til å skje mer. Du kommer aldri til å møte på et sånt spettfiske igjen. Nei, ikke en fisk under 2,5 kilo. Det er så brutalt, vet du. Så da runder vi av det, og så tenker vi at uansett hva de andre får, så er vi ikke gjort noe mer nå. Nei, dagen er redda. Ja, samme faen. Altså, dagen er redda. Ja, de katt. Battle er redda for min del med 5 kilos rødspette. Da er det bare å vinne resten som står igjen. Ja. Vi kjører på med Berkeley sine agnrigger, eller antitvist-lodd. Vi får nå. En hel død sei, og ute i Merø, så er det bare å vente på at den store dronningen kommer. Den sender vi ned til bånd, og løfter den et par meter opp.
Så setter vi på spak, brems og knarr, sånn at vi hører når kveita stikker av med agnet. Da er det bare på. Slakket bremsen, la fisken ha mulighet til å suse litt ut. Setter den i stangholderen. Så kan du sette deg ned og ta deg noe kaldt å drikke og vente. Når vi kaster etter kveite, så lar jeg ofte jiggen bare synke ned til bunn. Og når den har kommet ned dit, så sveiver jeg den pent og pyntelig inn. Ikke noe rykking, ingenting. Jeg bare tar det helt rolig. Og det er jo fordi at dette har levert for min del. Og da venter du bare til kveita er der. Du kjenner nappet. Fortsett å sveive i samme tempo. Og med en gang du føler at når du har gitt nok tid, så må du sette tilslaget. Hvordan er det med tida? Bra. Hvordan er det med Gud, for et slit. For å få flat fisk, altså. Er det... Et minutt igjen, Torun. Okay. Du får koke igjen nå. Ja. Men denne hjalp denne her, altså. Så det, og gjelder den. Å, det er bra. Det er oppgradering, og det var det vi trengte. Ja, det var faktisk en lettelse, altså, selv om det er litt... liten nedtur, en liten sånn unnskyldning til seerne at vi må fiske de her spettene når vi egentlig hadde lyst til å fiske kveite. Men nå er vi i hvert fall med i den kampen her. Det er helt overbevist om at vi er blant, eller jeg vet jo 100% ikke, men at vi er blant de to beste lagene på rødspettet. Og det gir jo poenget da. Så ja, det er det vi tror i hvert fall og håper, men neste episode så blir det ikke rødspettet, det kan jeg i hvert fall love. Den er fin. Skal jeg mokke opp tangstangen? Ja. Det var ett kast. Ett kast med sandhilen. Jeg hadde slag i fedden min. Den er fin ut. Det er så sjukt. Det drøyeste som finnes. Og sånn, mine venner, fisker dere kveite med spill. Straks oppe. Kommer den? Ja, ja. Det er fisk. Det er start. Fin fisk. Den der tar jeg bare. Den er vel undermål, sånn sett. Jeg trodde han var større et øyeblikk. Jeg trodde det, jeg også. Men bevares, det er en god start. Første kastet så er det godkjent. Første kast. Nei, 76. 76, da er den for liten. Ute igjen med jo. Altså, hvordan blir en 30 kilos på den stangen der? Det kommer til å bli spinnvilt, tror jeg. Da var det punktum for et eventyrlig fiske rundt Kamøya på nordsiden av Sørøya. Lagene fikk flotte fangster og noen solide oppgraderinger. Men vi må trekke fram sitt fiske og Christian sin enestående rødspette på 75 cm, 5,2 kilo, under innspillingen en soleklar ny norgesrekord. Og de endte til slutt med utrolige 209 cm på tre tellende fisk. Men Okuma hadde også tidenes rødspettfiske, og både Jarle og Thomas persa og gliste fra øre til øre. Penn hakk i hjel med 182 cm med en flott oppgradering helt på tampen. På kveitesiden så var det en fornøyelse å se Petter i diva. Jobbe, slite og aldri gi opp. Så ensom majestet i Team Diva holdt han
og klinka til med øktas største kveite på 133 centimeter. Gratulerer så mye og vel fortjent. La oss høre hva lagene har å si om denne minneverdige dagen. Okuma, ingen kveite. Skitt fisk, ingen kveite. Penn, ingen kveite. Naiva, en kveite på 133. Få følelse, Petter. Ja, det her var... Ja. Jeg har gjort det jeg har gjort, og det er faktisk det som funket. Hva de andre har gjort og ikke gjort, det vet jeg ikke, men det jeg har gjort har funket. Så... Kveite? Der har Daiva fått en kveite på 133. Ja, bra. Bra, Petter. Nydelig. Torsk, null på alle. Rødspette. Vi har 197 centimeter. Shit, fiske har 209 centimeter. Nydelig, Daniel. Steikobra. Ja, det der er imponerende. Penn 182. Ja. 75 på toppfisk på rødspette. Nei, det er jo helt sprøtt. Nei, det er det villeste. Nei, grattis, gutta. Ja, dette er virkelig bra jobba. Altså. Knallbra jobba. Jeg får noen wow. Lister, da. Spette lister. Ja, det der, er... Da er vi i hvert fall nummer to, da, på spette. Nummer to på spette? Ja, men det passer seg egentlig bra. Fornøyd med den. Men det, jeg trodde vi skulle holde, ja. Jeg trodde vi skulle være på første på spette. Altså, minste fisk på 64, de burde jo på normale plasser, så hadde det holdt. Ja, men toppfisk på 75 er så rått. Nei, ja. Godt jobba. Ja. Nei, vi er happy, vi. Vi har hatt det beste rødspettefisket jeg noen gang har opplevd. Det kan ikke forlange mer enn det. Nei, det er moro. Nå har vi noen skumle planer videre. Så følg med neste uke. Hei på oss, vi trenger det. 197 centimeter. Det er bra på Kuma. Det er bra. Kjør videre. Det er det de har fått. De har fått kveite 133. Ja. Rødspette, det visste vi. Rødspette 209. Penn rødspette 182. Nei, vet du. Det er så sykt. Spetta i boks. Spetta i boks. Ja, nei, der satt den, Daniel. Da er vi i hvert fall i kontroll på spetta. Da spørs du om ikke de andre fortsetter å kjøre spette nå, da. Det tror jeg det er mange som gjør. For å knuse oss. Det tror jeg, men det henger så jævlig høyt. At jeg tror vi gir gassen på kveita nå. Ja, jeg tror ikke de tar det. Nei. Du skal få faen så mye store spettere for å slå oss nå, altså. Ja, ja. Så vi går all in kveite. Vi går all in på kveite, og så får vi prøve å få et par meter da, i løpet av dagen. Mm. I alle fall. Kveite. Dere har bare tatt én kveite, du. Oi, hvem har tatt den, og hvor det stor er den? Det er Daiva med én person. Det er Petter. Det er Petter. Han er alene. Det er fortjent. Det er fortjent, altså. Ja. Og hvor stor er denne? Den er 133. Oi! Så bra jobba, Petter og Daiva. Ja, skulle jeg snart dobbelt lengde på den. Ja, det var veldig bra. Veldig bra. Ja. Torsk er det ingen som har fått. Rødspette, der er det jo spennende. Ja. Der leder jo skitt fiske, ikke overraskende. Ja, nei. Men det verste er at vi er på tredjeplass. Tredje? Ja, fordi at Okuma har dratt 69, 64, 64. Oh, og da har de logget inn i fjorden her. Oi. Så da har vi fisket oss litt ned, faktisk. Ja, det har vi gjort. Og det kan vi ikke ha så mye av. Nei. Men jeg tror ikke vi fisker mer rødspette likevel. Nei. Du er sikker? Ja, det er jeg sikker på, altså. For vi må gjøre noe annet nå. Ja. Det er ikke bare konkurranse. Nei, vi må ha litt morsom også. Vi må ha litt action også. Ja, ja. Så da blir det all in på kveite nå, så kanskje litt torsk i neste runde. Ja. Den kommende runde nå. Ja. Ok, vi er ikke helt fornøyd. Nei, nei, det var litt overraskende. Ja, men vi må bare gi gass og håpe at vi får det. Nå skal jeg sikkert Daiva fiske spette nå. Da. Ja, så, det skal vi sikkert. Vi gir på det vi kan, så er vi langt det holder. Ja, okay. Det gjør vi. Ok. Ta
Takk for at du fulgte med på denne episoden. Ikke glem neste. Og husk å abonnere på YouTube-kanalen vår. Trykk på den bjella, så blir du varslet når neste video kommer. Og husk at alt utstyr i serien, det får du kjøpt på shitfiske.no. Raskt, trygt og enkelt. Vi er Norges største fiskebutikk og har det du trenger til verdens beste havfiske eller en enkel tur i nærområdet. Skitt fiske!